Vi har vært på jordomseiling i over 7 år, og det som er tøffest er at vi opplever dyr på nært hold som folk flest bare kjenner fra TV-skjermen. Velkommen til Amanda Seiling julekalender episode 19. Dagens dyr har blitt en skikkelig følgesvenn for oss, og den har blitt for oss så hverdagslig at jeg måtte google navnet til. Så ikke sikkert alle har hørt om den. Dagens dyr er syle. Når man seiler på åpent hav, og så ser man fugler, så nærmer man seg land. Beklager, men dette stemmer ikke. Uansett hvor langt ute man er, så møter man på fugler. Og en av dem er syle. Ganske ofte så sitter jeg på vakt og lurer på hvor slitsomt det må være å være ute på havet og fly i ukesvis. Og det er nok ganske slitsomt, fordi det er ofte at vi har syle ombord som hviler. Denne her valgte faktisk å overnatte ombord, så den var med oss i over et døgn. Vi tenkte å se hvor tett man kan komme dem, men den viste seg ikke å være sky i det hele tatt. Noen ganger hadde vi til og med 2 av dem ombord, men 2 fugler, det betyr også dobbeltmengde fuglemøkk, så da måtte vi dessverre sende dem ut på åpent hav igjen etter bare 2 timer. Det var det for i dag. Kom tilbake i morgen. Ha det bra.